på vei til Odal Rockeklubb. Odal Rockeklubb, det ligger sentralt. Mange mil fra Oslo, mange mil fra Hamar, noen mil fra Kongsvinger, et stykke fra Sand. Ungdommen har rockeverste hele uka. De voksne har klubb i helgene. Det drives nesten døgnet rundt her, hele året. Ja, ja, cirka der, ja. Nei, nei, der. Austvatten. Nord-Odal. Jeg driver med musikk, så jeg er her og øver og sånn, med bandet. Smelta Bli. Bandet heter Smelta Bli. Fordi det er liksom band som det er sånn av og på. Noen slutter, noen begynner. Så vi har to bassister, to trommiser, tre gitarister og to vokalister. Hver uke så har vi mellom 25 og 30 unge lovende innom. Altså det sier jo litt om at behovet er faktisk til stede. Og her har du folk som aldri har rørt et instrument. Du har noen med erfaring, og du har noen som har mye erfaring faktisk. Så det er en salig blanding. Ja, vi må øve på å... Hvis vi skulle spille... Ja, for det, i Karlstad blir det ikke mulighet til å gjøre noe. Men kan dere ikke øve på bussen da? Ja. 6. desember, da arrangerer vi Rock mot mobbing her hos Odal Rockeklubb. Vi driver med ungdomsarbeid og ser at unger kan ofte være fæle med hverandre. Sikkert ikke vondt ment ofte, men vi setter fokus på det. Veldig, veldig godt samarbeid, og det legger du merke til når de står på en og samme scene, så er det... De skyver ikke hverandre ut, de drar med de andre, og det er jo kjempepositivt. Du, altså lønna, det er jo selvfølgelig det å se at de her unge menneskene ikke bare vokser som musikere, men de vokser som mennesker. Altså, du har folk innom, unger innom, som knapt nok tør å vise seg fram. Jobber litt med dem en måned eller to, så står de og hopper og spretter på scenen, akkurat som gode gamle musikere. Så det er klart at det har en voldsom effekt, det å kunne føle at du mestrer. Rock mot mobbing er også en julegaveinnsamling. Vi samler inn julegaver til de som har rett og slett for lite å bidra med selv. Det er et samarbeid med det er Uro og Odal Rockeklubb og Metalheads Against Bullying. Samarbeider om å få det her til å skje. Det skjer også i Eidskog. De har samme opplegg og samme i Karlstad i Sverige. Vi har 7 dager i uka så skjer det noe her. Det er musikkverste for ungdom mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Fredag og lørdag har vi åpen pub med konserter, stand-up, you name it. Jeg vil kjenne på kreften deres. Kom igjen da. Du kan ikke si. Du kan ikke være svakere enn Oslo-borger. Sett dere ned på hjul nå. Sett dere ned på hjul. Sett dere ned på hjul. Sett dere ned på hjul. Vi tar for likt. Vi er jo en liten klubb, sett i alle sammenhenger. Vi har små lokaler, sannsynligvis Norges kuleste, synes vi selv. Odal Rockeklubb ble startet etter en sommerfest vi hadde i hagen. Det var egentlig den første festivalen vi hadde. Da var vi en vennegjeng som booket Backstreet Girls sammen med noen lokale band for å rett og slett ha en sommerfest. Det kom jævla mye folk, og det var dritartig.
Kulturrådet, der har vi fått støtte til konsertserie som har gått den høsten her, og for hele neste år. Det løfter oss masse. Det er de pengene man alltid egentlig går i minus. De gangene man tjener litt penger, så er det kjempebra, da går det inn i musikkverkstedet. Odal Sparebank er en veldig god partner å ha. De hjelper oss når vi trenger det. Og vi har lokale bedrifter som stiller opp med det de kan. Og det gjør at det her går an å få til på et sted med 380 innbyggere.